Crash Bandicoot 4 It's About Time det fjerde spillet i Crash Bandicoot-serien. Det ingen andre spill i Crash-serien som også det fjerde spillet i serien. Nope, ingen andre. Jeg har ikke glemt noe. Ok, helt seriøst, så det allerede et annet spill i serien som også konsideret Crash Bandicoot 4. Den heter til og med Crash Bandicoot 4 i Japan. Men It's About Time en direkte oppfølger til Crash Bandicoot 3 Warped. Og dette spillet har gått for en Crash Bandicoot One-styled hub, hvor som i Crash 1 går i markeringer på mappet i stedet for en Warp Room som i Crash 2 og 3. Og dersom du ikke skulle være så stor fan av en world, så trenger du ikke å bekymre deg. For hver world aldri mer enn 4-5 baner før du går videre til neste verden. Dr. Neo Cortex og N-Trophy har endelig sluppet unna deres interdimensional fengsel og etterlatt seg en ond scientist-sized hull i universet. Nå skal de ikke bare overta denne dimensjonen, men også alle dimensjoner. Og det da opp til Crash og Coco å redde dagen. Hver bane har også en Unverted mode, som så å si en mirror mode for alle baner med en liten twist. Enten det å farge banen når du spinner, eller får bildet i en annen stil, som du også kan finne i noen spesielle levels i Rayman Legends. Bare for å nevne et eksempel. På hver level kan du også finne flashback tapes, som akkurat som Death Routes i tidligere spill krever at du kommer helt frem til dem uten å tape, for å få tak i dem, og som også åpner nye challenge levels for deg å game igjennom. Du kan også collecte gems i form av challenges, som du får tak i ved å knuse alle cratesa, komme i mål ved å ikke dø flere enn 3 ganger, kollekte mange nok Wumpa Fruits, og finne den hemmelige gemmen som gjemt et eller annet sted på hver level. Hvis du får tak i mange nok gems, unlocker du et nytt costume til Crash eller Coco. Og etter hvert som du kommer deg lenger inn i spillet, og banene blir mer challenging, må du få tak i flere av dem for å unlocke det kostymet du får tak i på de forskjellige banene. Dette med på å gi deg 100% completion. Det også noen nye masker i spillet med egne abilities, men som ikke funker som Aku Aku, hvor du fortsatt i live dersom du skulle ta damage. Disse maskene heller med på å gi deg abilities som du kan og må bruke i spillet. For eksempel, en av mine favoritter Kupuna Wa, som har en time stop ability, hvor du kan sakne alt rundt deg i ca. 3 sekunder, og som veldig viktig for å bruke når du skal komme gjennom ting som går litt fort. I tillegg til at jeg liker designet. Andre masker Akano, som en Dark Matter Mask, som kan få deg til å spinne så lenge du vil, og med muligheten til double jump mens du spinner. Ika Ika en Gravity Mask, som også kan være spennende å bruke. Og så har vi Lani Loli, som kan face ting inn og ut, og som med på å føre Crash og Coco mellom de forskjellige dimensjonene. Og som storyen så å si bygger opp til å være den nye Aku Aku. Spillet har også flere optional playable characters enn bare Crash og Coco, men med sine egne levels som leder opp til Crash og Coco. Det bare en gang senere i spillet hvor du må bruke dem. Vi har Dingodal, som etter Crash 3 Warped har retired fra ondskap, og har åpnet en egen restaurant. En dag eksploderer den på mystisk vis, han blir dratt inn i en interdimensional vortex. Gameplayet hans består av at han kan angripe med halen sin. Han bruker også en airgun for hans weapon of choice i stedet for flammekasteren. Våpenet hans kan brukes til å ta opp tønner med TNT og vanlig TNT og fyre dem av på fiender og crates som du ikke får tak i på vanlig vis. Han kan også hovre over bakken i en liten stund. Han tyngre å bruke, men føles bra å bruke, i tillegg til at jeg liker å bruke airgunnen hans. Tana, som en alternate version av den Tanas vi ser i Crash Bandicoot 1, og ifølge Coco har hun og Crash mistet kontakt med Tana fra deres univers. Tana bruker en hookshot som du kan bruke til å komme i lange distances, og stønne enkelte fiender, og til og med slå de fleste av fiendene. Hun gjør en superhero landing pose når du bruker ground pounding med henne, i tillegg til at hun kan sparke fiender.
Cortana kanskje den som føles best å bruke. Og så har vi det onde geniet Dr. Neo Cortex, som bruker en Raygun, som kan brukes til å forvandle fiender til platforms, som du kan bruke til å komme deg gjennom brettet. Han har ingen double-jump, men han har et dash-move, og kan i stedet fyre seg bortover. Hvor han også har en liten stund før han lander på bakken igjen. Cutscenes og karakterene i spillet har charm da. Det er veldig trivelig å se på, i tillegg til at hver enkelt verden ser fantastisk ut. Musikken i spillet er helt grei. Det er dessverre det mest memorable i serien, men det gjør fortsatt sitt for å være del i Crash Bandicoot-universet. Noe jeg ville likt å se annerledes er hvordan Aku beveger seg. For i stedet for at han er med deg, ved siden av deg, som han er i Crash 1-3 for eksempel, går han nå til alle tider rundt karakteren din hele tiden. Noe som gjør at han føles mindre ut som en companion, og mer som en power-up, hvis du skjønner hva jeg mener. Ja, dette er en genial reference til Crash Team Racing, men der forsvinner han jo etter en kort stund. Men i Crash Bandicoot 4, It's About Time, så pågår denne animasjonen helt frem til du tar damage, eller detonatør. Men det er jo ikke så ille, og du kan fint bli vant til det. Det har også vært et par ganger hvor jeg har følt at baner kan bli litt lange, som en grunn til at jeg ikke kommer til å røre time trials på alle baner. I hvert fall ikke med en gang, med tanke på at det er noen levels som har fått meg til å dø 50-60 pluss ganger. Så jeg ville i stedet likt å se flere baner, men kortere. Ja, noen baner kan også være brutalt vanskelige, og det kan gjøre at du dør 20-30-50 pluss ganger bare på et bestemt område eller to. Spesielt hvis du prøver å få tak i alle cratesa på hver bane. Noen baner er så vanskelige at i hvert fall for en level som kommer på slutten av spillet, som jeg ikke skal røpe noe av, vil jeg kalle det dårlig level design. Og de blir derfor mer frustrerende enn morsomt. Spillet har også noen secret entrances, for å kalle det det, i lignende grad som du kan finne i enkelte Mario-spill, hvor det er å finne en secret pass hvor du kan gå. Og når du finner dem, så blir veggen du er bak see-through. Dette er noe jeg definitivt skulle ønske var i It's About Time, for det hender at det er gjemt crates bak disse veggene, og da er det litt kjipt å misse en eller flere crates hvis den var bak en sånn type vegg. Bare fordi du ikke kan se om du har fått med deg alt, og hva du gjør bak der. Dette spillet er også definitivt det vanskeligste spillet i serien å 100% complete, eller bare fullføre vanlig generelt. Jeg har heller ikke fått tak i alle flashback-tapesa enda, men jeg har sett noen av dem jeg mangler, og de kan bli utrolig challenging. Jeg skulle ha likt å sett mer av maskehistorien, siden de for det meste ikke ble sett så mye plottet, og rett og slett fått litt mer story rundt dem. I tillegg vil jeg også gjerne ha sett litt mer av de klassiske Crash Bandicoot-bossene, som for eksempel Tiny, Ripperoo, Prince Drive og så videre. Selvfølgelig er det easter eggs liggende omkring om de forskjellige karakterene fra Crash, og utenom Crash til og med, som Spyro. Kan også nevne at spillet har options hvor du kan slå av på subdance, velge hvor store og små tekster skal være, til og med slå den av. Motion blur kan også slås av og på. Du kan til og med velge å fjerne den sirkelen som er under beina dine, dersom du føler det er bedre å ha den av. Det er også colorblind options, hvor du kan kostumisere etter det som passer best for deg, noe som kunne vært fint å se i flere spill. Spillet har også muligheten til multiplayer i form av Bandicoot Battle, med opp til 4 spillere, hvor player 1 er Crash, player 2 er Coco, player 3 er Fake Crash, og player 4 er Fake Coco, som er ny til Crash Bandicoot 4, It's About Time. Her finner du 2 modes. Checkpoint Race, som er et race for å få den raskeste tiden checkpoint til checkpoint. Dersom du har den raskeste tiden, vinner du det checkpointet.
Hvem enn det er som vinner mest checkpoints innen slutten av banen, vinner. Og crate combo, hvor du kan ødelegge crates og score poeng mellom checkpoints. Men du må være rask, ellers resettes kombometeren din. Den som vinner mest checkpoints, vinner spillet. I tillegg er det en pass and play mode i hovedspillet, hvor det også går 2 til 4 spillere, hvor dere tar turns med å fullføre levels i kontrolleren til en annen spiller dersom du skulle dø, checkpoint eller begge deler. Individuelle poeng blir oppnådd på slutten av banen og du kan droppe inn og ut at any time. Jeg vil ikke gå så langt til å kalle det beste Crash Bandicoot-spillet lagd til nå, men det er likevel en verdig sequel til Crash Bandicoot 3 Warped.